Innbyggerne i Eidsfoss protesterer mot at Hof kommune ønsker å investere 10 millioner kroner i en ny kunstgressbane. Motstanderne sier det er uforståelig når det kuttes i langt viktigere tiltak. I forkant av formannskapsmøtet i kveld markerer de sin motstand. Motstanden mot kunstgressbane, den er rimelig stor her. For her hører vi de synge. Det er dette motstanderne mener er det riktige. Og hvorfor er det så viktig at man skal tenke på barn og unge først når man ikke vil ha kunstgressbane? La meg først få sagt det med en gang, at det er ingen her som i utgangspunktet er imot kunstgressbane. Men når man ser på budsjettet og det som skjer i forhold til de prioriteringene, så må politikerne ta et ansvar. Helsesøster, stillingene, reduksjon i det, bemanningen i barnehagene, kutt i skolestillingene. Det er usosiale kutt som går utover de barn og unge. På grunn av en kunstgressbane? Ikke på grunn av. Kunstgressbanen har på en måte vært et sterkt ønske i bygda i mange år det også, men på grunn av store investeringer over mange år, som også har medført store driftskostnader, så er det kanskje klokt å tenke litt annerledes nå. Hva sier du til dette? Nei, for det første så er det jo flott at det mange kommer og engasjerer seg. Det takker jeg for. Men å sette kunstgressbanen opp mot alt, det er jeg ikke enig i. Og det regnestykket om at det skal koste 1 million, det kan jeg motbevise er en helt annet regnestykke. Vi må ta vekk i alle fall 1 null, så skal jeg greie. Og vi har faktisk nå i flere år hatt kunstgressbanen på tapetet. Vi har med vilje utsatt den, for vi har hatt veldig problemer med å få endene til å møtes. Mjøndalen-trener Vegard Hansen klippte de lange lokkene sine etter opprykket til Eliteserien.